Da har vi med oss Mathilde Herleksplass fra Frankrike, hvor hun bor og jobber. Og Mathilde, fortell litt om hverdagen i Frankrike nå. Ja, akkurat nå sitter jeg hjemme inne på andre uka i karantene, da vi ikke kan jobbe. Så jeg begynner på torsdag igjen, og da går kollegaen min over i sin tid av karantene, tokurs karantene. Det er veldig strengt. Det er knapt lov til å gå på butikken eller reise på apoteket. Du har knapt lov til å gå ut på en promenad eller ut og springe. Du må ha med deg papirer med underskrift at du får ut. Det er strengt å holde seg inne der du får bot, og du kan eventuelt havne i fengsel om du bryter disse reglene. Så det er veldig kritisk. Men hvordan fungerer, holdt jeg på å si, hesteverden nå, når det er sånn? Er det de som er på jobb, nå skal du si du skal tilbake igjen på jobb, hvordan blir det? Altså, akkurat i Båstad så har vi jo noen hester tar litt med ro, noen hester jobber som vanlig. Det er litt, siden det ikke er noe løp, så er det ikke noe så stresset med å holde hester i form, skulle du si. Og det er jo, vi vet ikke akkurat når løpene skal begynne heller, siden det er ganske kaotisk med koronavirusen akkurat nå. Ja, så det vet jeg. Det er det i Frankrike som i Norge at man vet rett og slett ingenting? Nei, ingenting er sikkert. Men også i starten sa jeg at det var en måneds avlysning med løp. Men jeg har hørt litt rundt om at det kanskje skal utsettes. Men jeg vet ikke. Vi får se. Men hvordan er det å måtte være så mye inne når du er så aktiv som det du er til vanlig? Men det er ikke så lett. Jeg bor i en leilighet i byen, så akkurat nå er det veldig fint vær om dagen også. Så det er veldig kjipt å bare sitte inne og se på TV hele dagen. Så jeg forsøker å være ute og springe litt og holde meg i form, da. Men uansett, det blir ikke det samme som å være ute i stallen hver dag. Men Frankrike er ganske hardt rammet av dette viruset, er det ikke så? Ja, det er det. Det er veldig alvorlig. Men hva i travmiljøet, hva er det man, hva sier man der, altså hva tenker man om det som skjer? Nei, altså det er jo som alle andre land, skulle jeg si. Det er veldig kaotisk og alvorlig, og ja. Riktig. Og, men hvis du skulle si hva du tror, da tror du dere er i gang igjen i Frankrike? Det er ikke lett å si, men jeg håper jo så galt fort som mulig, men akkurat nå er det jo som på det verste nesten, tror jeg. Så vi vet ikke, får se. Har du vært inne på tanken på å reise hjem nå de her dagene? Altså, jeg har jo lyst til å reise hjem, men jeg tror det blir vanskelig å komme tilbake igjen eventuelt til Frankrike. Ja, så da er løsningen bare å være der nede og holde på å si holde stand. Kjenner du noen som er blitt syke, eller? Nei. Nei. Det er ikke det.